Hei, i den videoen her tenkte jeg vi skulle se litt på hvordan en dobbeltbinding egentlig er bygd opp. Og til det så har jeg tatt med en del grønnsaker her. De grønnsakene har egentlig ganske mye med dobbeltbindinger å gjøre, men det skal vi komme litt tilbake til. Vi skal prøve å bygge et etenmolekyl. Jeg skal gjøre det kanskje, rett og slett. Greia her nå er at nå skal de forskjellige grønnsakene representere elektronskyer. Vi tenker ikke noe på atomkjernen. For det som er greia i organisk kjemi, det er å prøve å se på hvordan elektronskyene ser ut, og hvordan de er enten litt positivt eller litt negativt ladd. Det har med elektronegativitet å gjøre. Altså, vi tenker oss at elektronskyet er litt negativt ladd rundt atomer med høy elektronegativitet, og omvendt. Nå ser vi for oss at grønne grønnsaker er elektronskyer som er litt negativt ladd, mens rød er elektronskyer som er litt positivt ladd. Og hvis vi bare tenker oss en enkelt binding mellom to karbonatomer, så vil ikke den være så ulik denne squashen her. I hver, ja, ikke helt ut igjen, men sånn litt innpå, så vil det sitte en atomkjerne inni her, og så utgjør den squashen her et slags bilde på den elektronskya som er rundt de to karbonatomene. Når vi kommer til det med dobbeltbinding, så er det litt annerledes. Den første her, den som er en enkelt binding, kaller vi også en sigma-binding, mens den binding nummer to, den ser annerledes ut. Den har fasong som følger, vi må bruke strikkepinner for å få den til å feste seg. Vi kan se for oss den neste bindinga som to elektronskyer, som sitter på en måte som en slags banan over og under, ja, det er på siden eller over og under, spiller for at det ikke er noen rolle. Men greia her nå er at det er to elektroner i den, den elektronskya i midten. Det er den første bindinga. Og så er det to elektroner i en sky over og under, eller foran og bak hvis du legger den sånn. Men nå holder jeg den sånn. Vi må ikke tenke på det som at det er ett elektron her oppe og ett elektron her nede. Det blir veldig feil. Men det er en sky som består av, eller to enkeltskyer for så vidt, som består av to elektroner til sammen. Vi fester litt mer strikkepinner så vi får den til å sitte sammen. Så skal vi feste på de elektronskyene som er rundt hydrogenatomene. Vi vet at i eten så sitter hydrogenskyene omtrent som det her. Se. Legger den her, så skal jeg koble på to hydrogen på hvert karbon på den måten her. Nå tenker vi oss at dette her er elektronskyer som er litt positivt ladd, fordi at karbon har større elektronegativitet enn hydrogen. Dermed så trekkes den negative ladningen litt mot karbonatomene, og hydrogen elektronskyer rundt hydrogenet sammen med protonene inni får en liten positiv, litt overskudd av positiv ladning. Når vi da setter på hydrogenelektronskyene, så kanskje det ser ut noe sånn som det her. Hele etenmolekylet. Da sitter, ja, men du ser det her, da sitter det karbon inni midten her og her. Og så sitter det hydrogenkjerne inni der, inni hver paprika, så er det da en hydrogenkjerne. Og dobbeltbindinga, som først en enkeltbinding i midten, som ser ut som en, ja, som blir en squash i midten her. Og binding nummer to, som består av to elektronskyer, en over og en under den første bindinga. Det som vi ser her nå, det er jo da at det er mye negativ ladning plassert mellom karbonatomene her. Det visste vi for så vidt fra før, men det syns enda bedre når vi lager modellen litt mer som dette her. Ja, litt dumt ser jeg nå at jeg hadde på meg rød jakke. Det er ikke så lett å se paprikaen her, men ok, dere ser dem sannsynligvis hvis jeg gjør litt sånn. En liten kjemisk reaksjon også med det etenmolekylet her. Vi vet at for eksempel hydrogenklorid kan addere til en dobbeltbinding, så vi får et klorert hydrokarbon. Det tenkte jeg å vise med en grønn og en rød paprika her.
Da ser vi for oss at den grønne, det da klorenden på hydrogenklorid, og den røde er hydrogenenden. Igjen så da den grønne litt negativt ladningsoverskudd, og rød er litt positivt ladd, så det som en liten dipol. Det vi da vet fra før, og som logisk her nå, det at den røde, altså protonene, trekkes mot den dobbeltbindingen, for det mye negativ ladning. Og det som skjer her, det at da protonet rives løs fra resten av hydrogenkloridmolekylet. Så det blir igjen Cl minus, den venter vi litt med, og så blir det da et proton. Og det protonet, kan vi tenke oss, det tar til seg de to, det sammen med de to elektronene som i dobbeltbindingen. Da det da de to elektronene som lager en binding til dette protonet som blir tatt opp. Hvis vi får til det. Da skal det bli noe sånt som det her. Da har vi fått to karbon og fem hydrogen, omtrent på den måten her. Jeg skal ta med en rød jakka, så det lettere å se paprikaene. Det var kjempedumt med en rød jakka. Altså, bindingselektronene, de har dannet en binding mot protonene, så den kan jeg legge vekk nå. Nå sitter vi igjen med et system med en enkel binding mellom to karbon. Det ene karbonet har to hydrogen på seg, det andre har tre hydrogen på seg, på en eller annen måte som det her. Og dette her utgjør nå et karbokation. Altså fra før så var det nøytralt ladet totalt, selv om det var mye negativ ladning i midten og litt positivt på endene, så var det nøytralt. Det har fått tilført et proton, dermed så har det en positiv ladning. Og det positive ladningsoverskuddet, det sitter nå rundt det karbonet her. Og her er det plass til klor, altså kloridionet. Så det kloridionet, det trekkes mot karbokationet, og kobler seg på den måten her. Så vi sitter igjen med, vi prøver å vise det frem sånn, her er det da to hydrogen og et klor som er koblet på karbon i den ene enden, og så er det tre hydrogen i den andre enden, så vi sitter igjen med kloretan. Samme kunne ha skjedd med å addere et vannmolekyl, da hadde vi fått dannet etanol. Det som litt artig med dette her, det at en del grønnsaker, for eksempel eple, tomat, danner en del etengass når det brytes ned. Den etengassen, den vet vi reaktiv, altså eten kan jo inngå en reaksjon med hydrogenklorid, eller kan reagere med hydrogen og bli til etan. Dermed så virker eten som et oksidasjonsmiddel på andre grønnsaker. Så det går ikke an å pakke oppkuttet grønnsaker i en pose sammen. Da vil noen av dem skille ut eten, og andre vil bli oksidert av den samme etengassen. Så det som gjøres da i grønnsakbutikkene, det at de lager en spesiell pose med noen form for nanoteknologi, som slipper ut de etenmolekylene som blir dannet, og gjør at de ikke får sjansen til å bryte ned andre grønnsaker. En kan prøve det med å ha eple og banan i samme pose, eple og umoden banan. Det eple vil gi fra seg eten og gjøre at bananen, den grønne bananen, modnes mye fortere. Et eksempel på hva en kan teste med dette her. Ok, det var hvordan en dobbeltbinding ser ut, og hvordan et polart molekyl kan reagere med en dobbeltbinding. Håper den funker. Hei nå!